først og fremst gratulerer med at dere kvalifiserte dere til neste major. Hvordan føles det? Det føles veldig bra. Jeg har jo vært på to andre med London Spirits og LGB, og har tapt i gruppespillet begge to. Så det føles veldig bra å endelig komme seg ut og komme til kvartfinalen. Var det det som var målet, og nå sluttspillet? Ja, det var det målet vi hadde først i hvert fall. Målet var jo å vinne selvfølgelig, men å komme ut av gruppen er det første målet. Så vi har fått oppnøyde. Dere møter jo TSM, som er... Det er vel en av favorittene til å ta hele greia, sammen med Fnatic. Og dere sleit jo veldig i den matchen. Dere hadde en bra start på Overpass, men hva var det som skjedde egentlig som gjorde at dere tapt? Det var miskommunikasjon og vi hadde en dårlig dag. Ingen av oss traff det vi skulle, vi tappte alle duellene og det gikk ikke veien i hele tatt, så da blir det sånn. I gruppespillet i går så kom vi jo veldig tett på dere, og det var jo ikke noe publikum rundt. Da så vi jo at Legia var veldig aktiv. Hva er egentlig hans rolle i en kamp? Han er ingen lyder vår. Han styrer alt vi gjør. Han sier hvor vi skal gå, hva vi skal gjøre og alt sammen. Så det er han som styrer showet. Og det synes dere fungerer bra? Ja, vi har ikke hatt så god tid på oss da, så vi har ikke så veldig mye å gå fra, men det fungerer bra sånn så... Så er det vi klarte til å komme ut til gruppespillet, så vi er stort fornøyde. Hva føler du dere mangler for å ta det neste steget mot neste major? Øving. Det er bare å få inn alt som vi skal, få inn alle rundene våre, få inn alle taktikkene, så blir det bra. Dere tok jo nylig inn Dennis. Hva forandret seg i laget når han kom inn i forhold til hvordan det var før det? Vi prøvde jo med en ingen-lyder in-game, som skytten var, men det gikk ikke så bra, så vi måtte ha en som skjøt litt hardere. Og da tok vi inn Dennis, og ja, ikke så mye mer å si. Dere er jo kanskje det eneste mix-laget av nasjonaliteter som satser og er ganske høyt opp. Hvordan fungerer kommunikasjonen? Er alle ganske bra på engelsk, eller har dere forbedret dere nå siden dere ble dannet i mai? På starten så var det veldig kaos, det skal jeg innrømme. Det var mye dårlig kommunikasjon, og det var mye rart. Men så har vi gjort det med ganske mye at jeg, Michael og Dennis holder sammen, så vi snakker litt svensk, og så snakker vi ganske mye engelsk. Alle er blitt bra i engelsk nå, så det går helt fint. Hva blir neste event dere skal på? Gaming Paradise om 2 uker i Slovenia. Det er neste vi skal på. Og da er målet? Å vinne, selvfølgelig.